I Stockholm var det folkefest i dag for Carl Gustav, som feirer 50 år som konge. Og Joakim Reigstad, kongen kunne ikke ha fått bedre vær enn i dag. Virkelig ikke. Stockholm har vist seg fra sin aller beste side i dag i anledning folkefesten for kongen som fylte da 50 år på tronen i går. Men i dag var det den store festen med parade gjennom gatene her i hovedstaden, og så var det seiling med kongesjaluppen. Så det var virkelig mye å ta inn for folk her i hovedstaden, og festen den fortsetter også med konsert og dansearrangement utenfor slottet i Kristiansand. I kortesjen i dag var det brune svenske halvblodshester som trakk kong Carl Gustav og dronning Silvia gjennom Stockholms gater. Den kongelige hestevognen fra 1850 brukes bare på nasjonaldagen og ved spesielle anledninger. 3000 soldater fra hæren, marinen og flyvåpenet paraderte langs ruten, og tusener av svensker hadde møtt opp for å hylle kong Carl Gustav i hovedstaden. Det som er rolig er jo at det er så mye folk, og at alle er ute, og egentlig kanskje ikke alle bare er interessert av selve det som hender, utan at det er noe som hender, og at det er helt unikt at just denne opplevelsen bare er en enda gang. Kong Carl Gustav er den monarken som har regjert lengst i Sverige, og mange er glade i og stolte over kongen sin. Han er litt blyg og så der, men jeg gillar hans sett å være. Han er enda på jorden, en enkel, god menneske med mye kjensler. Han betyder stolthet, han betyder tradisjoner, han betyder Sverige. Kortesjen ble avsluttet med at kongeparet ble rodd fra Skeppsholmen til Logårdstrappan, der de steg i land. Deretter var det gratis jubileumskonsert ved Leionbakken utenfor slottet, med hele kongefamilien til stede. Feiringen avsluttes med en folke- og dansefest i hovedstaden i kveld. De kriser, skandaler som har vært rundt han, det betyr ingenting for deg? Hvem har ikke kriser og skandaler? Det får han også ha, tykker jeg. Det var bra svar, va? Ja, Joakim, det er tydelig at svenskene setter pris på å feire kongen sin. Ja, de gjør det. Det er en monark som står ganske sterkt i det svenske folket, som får gode skussmål for den innsatsen han har gjort. Og kanskje nå de siste årene, etter at man har lagt noen av disse skandalene som man har snakket mye om den siste tiden bak seg, framstår mer og mer som en folkekonge, en samlende konge for Sverige, mer enn kanskje noen gang tidligere egentlig. Ja, kongen er 77 år, han ser absolutt sprek ut, og han har vel ingen andre planer enn å stå og løpe ut for å si det slik? Nei, det er jo ingen tradisjon i de skandinaviske moderne kongehusene for å abdisere eller tre til side. Men det er krefter i Sverige som mener at det kanskje begynner å nærme seg tiden for Carl den 16. Gustav nå. At kronprinsesse Victoria kan ta over. En meningsmåling av Dagens Nyheter rett i forkant av kongejubileet viste at 40% av svenskene mener at det er Victorias tur nå, men kongen, i likhet med dronning Margrethe og kong Harald i Norge, sitter trygt på tronen fortsatt, i hvert fall. Takk skal du ha, Joakim Reigstad.